Hei sann, jeg heter Nina Skramstad. Jeg langdistanse hundekjører. Og dette min beste lederhund, Delta. Jeg har langdistansehunder, og de skal tåle å løpe hundrevis av kilometer. Det det de har trent til. I dette øyeblikk så vi på vei til Femundløpet, 600 kilometer på Røros. Så nå vi snart klare til å reise, og da skal Delta og de 11 andre hundene som skal være med meg få plass i tilhengerne bak her. Når jeg skal ut og reise med bikkjene, så slipper jeg dem løs her på tomta. Og alle dørene på hengeren står opp sånn. Og da er det ganske mange av dem som frivillig hopper inn i rommene her uten at jeg ber dem om det. For de vil være med, og de trives i hengeren. Jeg må ha litt hjelp. Opp, sånn. De vil være der, og hvis jeg går vekk nå, så koser hun seg der inne. Jeg kjører jo innmari lange avstander for å komme på løp med hundene mine. Og det er viktig for meg å vite at hundene har det godt og trygge inne i hundehengeren. At de har god hvile, og at de ligger komfortabelt og ikke blir ristet for mye rundt. De ligger på halm, tørr, fin halm. De har buggehenger. Stabil, ligger veldig godt på veien. Jeg føler meg veldig, veldig trygg med å ha hundene i denne hengeren her. Og selv om de står og luftes her, festet her, og døren står åpen, så hopper de gjerne inn igjen. Så det betyr vel at de har det veldig godt i kassa. De vil frivillig inn, selv om vi har luftepause. Jeg bruker rosa potsukker. Disse her. Og grunnen til at jeg bruker rosa, det er fordi venninnen av meg, som er i teamet mitt, hun ble diagnostisert med brystkreft for 1,5 år siden. Og ved å kjøpe disse rosa potesokkene fra Amerika, så bidrar jeg med 5 cent per stykk til amerikansk brystkreftforskning. Det aller beste med hundekjøring, det er naturopplevelsene. Og ikke minst den kontakten jeg har med hundene mine. Så for meg så er det hund 24 timer i døgnet, året rundt. Jeg vil ikke bytte det bort mot noe som helst annet. Følg meg gjerne på ninaskramstad.com, der vil dere kunne lese litt mer om det jeg driver med.